Historiefilosofi på VG 2, uke 38, antikken, de første filosofene. Vi skal i dag gå inn i antikken, sånn som vi har varslet, og vi skal studere de første filosofene, altså de før-sokratiske filosofene. Man pleier å omtale Sokrates som filosofiens far, og da er det litt rart å omtale de før-sokratiske filosofene. Men det er jo slik at Sokrates var uten tvil en viktig filosof, men han var slett ikke den første filosofen, eller den første som vi ville kalt for en filosof. Så han er ikke alt det der. Du må ikke komme her og hevde at du er den første filosofen, fordi det er du ikke. Så vi skal studere noen av dem, bare for å gi oss litt bakgrunn. Og legg merke til at med en gang så snakker jeg om de første filosofene som bakgrunn, fordi selv om Sokrates nok ikke var den første filosofen, så er han uten tvil en av de viktigste. Og han er jo også uten tvil den som folk flest er mest interessert i. Så før-sokratiske filosofer er interessante, delvis på grunn av de menneskene som de ikke er. Sammensatt, det er bare begynnelsen. Vi kan godt si at de første filosofene var de syv kloke, og dette bildet som jeg har brukt et par ganger nå er Raphaels bilde av Athenskolen. Og her ser du at selv om vi snakker om Sokrates og Platon og Aristoteles som de tre viktigste filosofene i antikken, så var de en del av en enorm bevegelse. Og det var folk som hadde tenkt før dem, det var folk som tenkte ved siden av dem, og det var i hvert fall folk som tenkte etter dem. På veldig ulike måter. Så når vi kommer til 300-tallet etter Kristus, og man begynner å skrive biografier om de første filosofene, så omtaler man de syv kloke som de første filosofene, eller de før-sokratiske filosofene. Og de heter Kleobulus, Solon, Kilon, Bias, Thales, Pythagoras og Periander, og det er veldig få mennesker som husker alle syv. Det er ikke så nødvendig å huske alle syv. Men i hvert fall så skal vi bruke litt tid i dag til å plukke ut de tre av de viktigste. En annen grunn til å ikke vie veldig mye tid til de før-sokratiske filosofene er at vi har disse biografiene fra mennesker som levde 700 år etter de før-sokratiske filosofene. Mer enn 700 år. Og så har vi noen sitat fra Platon og Aristoteles for eksempel, så det er tydelig at disse folk ble lest, men vi har ikke skriftene deres. Heraklit for eksempel skrev en bok, men vi har ikke den boka. Vi har stort sett veldig korte sitat, og det betyr at vi har en sånn litt slagordmessig idé om disse menneskene. Og det er alltid en ganske tvetydig eller en vanskelig skjebne å bli kokt ned til et slagord. Det er ikke alle som liker det. Men det er det vi har. Vi kan ikke gjøre særlig mye med det. Det vi kan gjøre er å bruke det som historiker, og huske at dette her bare er et slagord. Det er bare det som er husket av den personen. Vi vet ikke nødvendigvis om det er det de sa, vi vet i hvert fall ikke om det er en god og trofast forklaring på det de sa. Du finner diverse mennesker, for eksempel, som prøver å forklare noen av disse filosofene for å vise at de var logiske allikevel. Men oftest så er dette 90% forklaring, 90% av den forskeren som sa noe, og bare 10% av den selve filosofen som andre drar fra. Det er veldig mye fornuft som er overlagt kilden. Så ta en god del av dette med en klype salt. Hvis vi skal si noe om tendensene til de før-sokratiske filosofene, så kan vi godt si at det var de som kom opp med dette som heter naturfilosofi. Naturfilosofi het fram til Isaac Newton sin tid, og kort tid etter det så begynte man å omtale realfag, realvitenskap. Det er det det handler om. Isaac Newton
kalte seg selv for naturfilosof. Og vi kan godt si at hvis vi tar det mytiske verdensbildet, som handler om at elvene er levende, vann styres av en gud, luft styres av en gud, underjorda styres av en gud, så blir det en virkelighetsforståelse som gjenspeiler det, og det er i de fire elementene. Og jeg nevnte dette så vidt da vi snakket om de gamle mytene i Hellas. Og de fire elementene da er jord, luft, vann og ild. Og det er de som egentlig styrte realfag, eller altså vår naturfilosofisk virkelighetsforståelse, i lenge. Helt frem til man begynte å oppdage de mindre enhetene av elementene. Men han har dessverre de samme ordene for disse tingene. Element betyr i moderne forstand et grunnstoff. Men i antikken så betyr det et av disse fire tingene. Og det var fordi man oppfattet jo at alle tingene består av en sammensetning av disse fire grunnstoffene. Når vi puster, så sender vi ut varm luft. Altså er det en blanding av luft og ild. Varme og ild, det er samme element. Men samtidig når vi ser at vi puster ut, så lager vi kondens på et glass, for eksempel. Vi ser når det er kaldt at det er vann i pusten vår. Altså er det en blanding av vann og ild og vann. Vann og ild og luft. Etter hvert så gjorde man diverse eksperimenter med disse fire elementene, og man begynte å komme med ideer om dem. Og en av de syv kloke, som også er kjent som kanskje den mest berømte førsokratiske filosof, er Thales, og han mente for eksempel om at alt, han mente at alt består egentlig av vann. De andre elementene bare er, for eksempel jord er frossent vann, og ild er oppvarmet vann, og luft er vann som har kondensert, som har blitt gjort til en type damp. Det er vann som er grunnen. Og det er diverse teorier om hva alt består av i den førsokratiske verden. Og Thales var ikke alene om dette. Det er noen som mente at alt består av et grunnelement som vi ikke klarer å se. Alt er laget av ild, for eksempel. Og vi har noen store teorier, og noen var til og med så gærne som å tro at alt er, all virkelighet består av noen små grunnelementer som ikke kan kokes ned til noe annet. Og det er demokratisk. Det er veldig mange naturfilosofer som da tar atomlæren og sporer det opp til demokratisk. Det vi bør lese ut fra dette er at man er alltid fristet til å koke ting ned til en stor teori. Hvis du først får en filosof som er veldig begeistret, så ender de opp med å si at det der som du snakker om, det der som vi snakker om, som vi er såpass opptatt av, det er alt det. Det er absolutt alt. Kjærlighet, det er alt. Både i naturen og i mennesket. Altså, hvis ikke vi har kjærlighet, så kommer vi aldri til å gidde å gjøre noe, fordi det er kjærlighet til den greia som gjør at vi gidder å gjøre noe. Men også i naturen så er liksom tyngdekraft en type kjærlighet, fordi steinen faller, fordi den er forelsket i jorda. Med andre ord, store teorier kan ofte bli ganske tullete. Og vi må huske på det og huske på, det er en ganske naturlig fristelse når vi leser disse tenkerne som prøver å si generelle sannheter. Nå, med det advarsel i hu, så går vi videre til den første, som er da Thales. Thales levde fra 624, sånn cirka, til rundt 546, men sånn cirka. Vi vet svært lite om disse folk. Og
Thales bodde i Tyrkia, og vi må huske at Vest-Tyrkia og Hellas bestod av en kultur på den tida. Vi snakker om den samme kulturen, og de snakket veldig mye sammen, nettopp fordi transport var havbasert, og kulturer fulgte hverandre rundt på havet. Altså man kommuniserte over havet. Så det ikke uvanlig at en såpass gresk filosof og såpass grunnleggende gresk tenker som Thales kom fra Tyrkia. Det vi kan si om Tyrkia på den tid var at de var veldig opptatt av å måle ting og eksperimentere, og det er derfor jeg sier de er de første naturfilosofene. De eksperimenterte, de drev med matte, man sier om Thales, det er nok bare en myte, men man sier om Thales at han klarte å forutse en solar eklips, en solformørkelse. Og det var vellykket, men poenget er at selv om han gjorde det eller ikke, så var det en periode med mye at man stirret veldig mye på himmelen, og man så veldig mye på stjerner og telte og målte. Man fant på ulike måter til å måle diverse ting, og det er kort tid, det er i denne perioden som penger oppfunnes i, også i Tyrkia av Krøsus, som da ble utrolig rik som resultat, nettopp fordi han hadde funnet en måte til å måle gull og sølv på en ganske nøyaktig måte, og dermed kunne man alltid stole på Krøsus sine penger. Og dermed hadde man penger sånn som i vår forstand, det vil si en verdi som er målbart og som alle stoler på. Poenget er, i Tyrkia så driver man med måling. For Thales hadde nok et rykte på seg til å måle stjernene og stirre opp i lufta, fordi en av de mest berømte anekdotene fra disse førsokratiske filosofene kommer fra Thales, og det er at han en gang gikk rundt og stirret ut i lufta opp til himmelen såpass mye at han falt ned en brønn og ble latterliggjort av en budeie som var i nærheten. Jeg vet ikke om, altså dette er selvfølgelig bare en anekdote, og vi kan ikke tillegge den særlig mye historisk verdi, men det er i hvert fall, det forteller oss om at det er populært å tenke på filosofer som nerder allerede på dette tidspunktet, som var såpass opptatt av sitt fag, at de ikke driver med å beskytte seg selv, eller være opptatt av vakre damer i nærheten. Det er nok den typen ting som ligger i bakgrunnen for denne fortellingen. Det dere trenger å huske på er at Thales var opptatt av matte, av målinger og store teorier som forener alle ideene våre om verden. Heraklit er nok den førsokratiske filosofen som brukes som en tenker i verden i dag. Det var noen som siterte Heraklit til meg på bussen her om dagen, og jeg kjente det inn med en gang. Dere har kanskje hørt det før. Du tråkker aldri i samme erva to ganger, sa han. Og grunnen er selvfølgelig at det ikke er det samme vannet. Det vannet som du tråkket i forrige gang, den har gått ut til havet og forsvunnet. Det andre som folk gjerne husker er pantarei, som er gresk for alt flyter. Ideen om elva her kan overføres til andre saker. Jeg for eksempel er ikke den samme i dag som jeg var i fjor. Ikke de samme cellene, ikke de samme tankemønstrene, de samme minnene. Og jeg var ikke deres lærer i fjor. Det er masse ting som har forandret seg. Og for to år siden så var jeg ikke pappaen til en liten gutt, for eksempel. Så det er både funksjoner og selve vesene i den jeg er som har forandret seg. Men det gjelder også mange andre ting. Gjenstander for nyes av nye atomer, nye celler, nye bakterier og så videre. Vi er på et nytt sted hver dag, fordi jorda går rundt sola, og sola flykter fra andre stjerner, og alt har forandret seg. Og denne innsikten har konsekvenser for vår kunnskap. Hvis elementene i vår kunnskap, våre ideer om ting, ikke er identiske fra dag til dag, hvordan kan vår kunnskap være sant? Dette er et skeptisk problem som Heraklit reiser, og han er den første som reiser da.
Men det Sokrates og Platon som tar opp utfordringen for å begrunne kunnskapen vår i ting som faktisk er det samme fra dag til dag. Og vi finner mye mer ut om dens løsning til neste uke. Den tredje som jeg vil si litt om er Solon, en av de syv kloke, men også en av de berømte før-sokratiske filosofene. Han er berømt for å være demokratiets far. Han var en klok mann, han bodde i Aten, han hadde masse dikt og utsang, og nok en gang så har vi bare utsang og oppsummeringer og slagord, soundbites. Han var en handelsmann, og han var en lovgiver, eller en frier til og med. Da han først hadde gitt Aten sine lover, så ble han en reisende. Og akkurat sånn som Herodot, så reiste han rundt og samlet inn kunnskap fra andre kulturer. Til slutt så endte han opp i byen til Krøses, som fant opp penger. Krøses er en skikkelse som gjerne dukker opp i flere sammenhenger. Og Krøses tok ham til fange, eller han var en fange da han kom til Krøses. Krøses likte mannen såpass godt at han tok ham inn som en typisk rådmann. Og det er en berømt fortelling om der Krøses fisker for kompliment og sier hvem er den lykkeligste mannen i hele verden. Og Solon nekter å si at Krøses er den rikeste mannen, selv om han både hadde den lykkeligste mannen, selv om han både hadde masse rikdom og tid til å nyte rikdommen hans. Krøses var berømt både for å ha mange ting, men også for å kose seg med, da, for å si det sånn. Han levde et luksuriøst liv. Og Solon bare nevnte mennesker som er døde som lykkelige mennesker. Fordi han syntes at man aldri kan si at et menneske er lykkelig før slutten av dems liv. Og egentlig så, også etter dems liv, så hvis vi oppdager at noen har levd løgn hele livet sitt, så kan det godt hende at vi ikke ville sagt at de var lykkelige mennesker. Poenget er at dette prinsippet, ikke si at noen er lykkelige før de er døde, var et prinsipp i Atens filosofi, og det er Solon som bidro med det. Med andre ord, en veldig typisk klok mann. Solon er viktig for historiske, i tillegg til filosofiske grunner, så vi skal studere mye mer av hans tanker og det han gjorde i neste forelesningen om demokratiets historie. Og den skal jeg spille inn snart.